er bra. Fem, fire, tre, to, en. Kjør race! Lykke til alle sammen! Gjenskjønne om det lykke dere kan få! Klare vinnere i mixklassen 2015 Statnett OF 300. Gratulerer! Dere er knallharde! Du er altså rimelig rå. Vi er imponert. Du er knallhard. Ja, det var tøft. Og du er tøff. Det er helt sikkert. Han er litt sånn, han har vært litt sterkere enn meg, så jeg ligger bak der nå. Hata! Det er vinner av Statnett og Kropp Finnmark. Den desidert tøffeste fra firmakasseren i historien. Gratulerer, Ami! Det er godt syklet. Nå får du god mening av lagene dine. Det var vanvittig tøft. Det var kjempefint helt masig, og så var det et steinhelvete. med lønne. Og fra firmak 300, dameklassen. Vi gir deg med en gigantisk applaus. På maken til syklister skal man lete lenge etter. Dette er det råeste, de hardeste, de tøffeste som finnes. Gratulerer, gutta! Gratulerer. Gratulerer, Geir. Gratulerer. Nå, hvordan har det vært å kjøre med kompisen? Det er helt fint, ja. Jeg er så ekstremt imponert. Dere tok ledelse fra start, og har bare kjørt jamt og trøtt hele veien. Ja, stort sett. Har det gått greit? Har det vært trøbbel underveis? Litt teknisk. Litt teknisk. Ok, hva synes du om han kompisen han har gjort? Hva? En harding? Han er en harding, ja. Du er ikke så blevet selv, heller? Nei, du er ganske bra før da. Nei, det vet vi alle sammen. Dere er fortjente vinnere av Offroad Finnmark 700. Premien er altså 27.000 kroner som de deler. Gratulerer! Team Full Runneren, Daniel Boberg Leirbakken og Daniel Strand. Det er velfortjente seier, herrer. Gull!
og Frod Finnmark 2015. Gratulerer, gutter. Det er veldig godt kjørt. Skal vi se hvor mye du bomma, Daniel? Du skulle komme inn 12... Du kom 4 minutter for seint, vet du det? Og det vanlige spørsmålet jeg tar til Daniel Strand først. Hva føler du nå? Nei, jeg føler en utrolig lettelse for å være i mål, for nå er altså, det var drøyt i år. Det var tyngre, det var verre trasé i år, tyngre å sykle i år enn i fjor. Ja, det var, det virket som det var blitt mer stein på vidda faktisk i fjor, av en annen grunn. Og så var det jo mye mindre, altså. På skiller hele veien, har det vært plaget med noe greier? Nei, vi har tatt opp at jeg ikke... Man blir litt liten her til klassen, så det går. Gratulerer! Dette er ekte vinnere! Gratulerer, det er det råeste jeg har sett, Linda! Jørn Kandola, du må være svært fornøyd med denne turen. Gratulerer, Linda! Gratulerer, Linda! Tusen takk! Det er knallbra. Du er den råeste, rett og slett. Ja, vet du hva? Du hadde spurt meg 4 timer siden, så er jeg langt unna den, men nå så er det masse energi og... Du fikk losa mål, du fikk lysta, du fikk vatten, og du fikk newtonmeter og masse power igjen, helt på slutten. Ja, vet du hva? Den suppa på vodka, der var det noe greier i. Ja, men det er bra. Ellers da, dere har hatt en hard tur. Jeg vet at du har hatt litt problemer med kneet ditt. Ja, jeg har det. Han fikk teipa opp, så gikk det bra. No crime and bad mistakes. I've made a few. I've had my share of Sam kicks in my face, but I've come through. I need to go on and on and on and on. We are the champions, my friend, and we. Curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been all better wrong.